og velkommen til en ny video. Og i dag har vi med en gjest, Elise. It's been a while. It's been a long time, no see. Men altså, selv om vi ikke har spilt inn videoer i lag og ikke vist oss i lag på YouTube, så betyr jo ikke at vi ikke har hengt. Nei, vi har akkurat pause på vennskapen på 5 år, liksom. We're still going strong. I dag så skal vi smake på litt matnyheter, som alle andre. Og vi har allerede smakt på halvparten på Elises kanal. Så den ligger linket i infoboksen, så kan dere gå der og sjekke ut hvem har smakt på det. Og så kan vi egentlig bare sette i gang med det vi skal smake på her. Vi smaker på denne hus. Nida Caramel and Crunch. Og den er veldig, veldig tunn. Ja. Jeg har også hørt at de er veldig små. Jeg trodde de skulle være typ så store. Sånn som en sånn sjokoklem. Kjeks. Det koster bare 35 kroner. Nå. Minst. Oi, gud. De lukter hva? De lukter akkurat som de safari med karamell, og de var jævlig ekle. Jeg må bare si før jeg spiser denne her, at jeg er ikke så glad i karamell. Nei, jeg elsker karamell. Cheers. Det var veldig anti-klimaks. Jeg forventer liksom... Jeg forventer denne følelsen her inni munnen min, jeg. Expectation versus reality, altså... Dette smakte som en gammel kjeks, liksom. Mm-hmm. Nei, sånn seig kjeks inni. Og det at den heter crunch, det er den jo virkelig ikke. Ah, jeg er jo så crunchy. En sprø kjeks dekket med deilig sjokolade og mykt karamellfyll. Nei. Altså, det karamellfyllet, det har en god jobb å gjøre, og den kjeksen var jo ikke sprø en plass. Han kan lase jo, så vet du ikke den engang. It's a no for me. Mm-mm. De får ternekast 1. Ja, ternekast 1 faktisk for det der. Mm-mm. Det kommer aldri til å spise igjen. Så skal vi gå opp noe jeg tror er bedre. Det er Fun Light Smashing Starfruit Passion Fruit. Smak av stjernefrukt, sitron og pensjonsfrukt. Pensjonsfrukt? Pensjonsfrukt. Litt leggende som pensjonist når du sier det. Samme det. Pensjon. You get what I mean. Passion fruit. Ok. Miriam sa at denne her var veldig god. Det lukter som skikkelig eskobun. Har lukket frisk da? Det lukter som det der peregodteriet i smågodtdisken. Cheers. Åh. Det smaker, du husker den der, jo, du husker den der, det var en sånn kopp med sånne grønne kuler oppi. Grønn og rosa. De solgte når det var pittesmål, vi gikk på barneskolen, ja. I isdisken. Det smaker sånn. Ja, men det betyr ikke helt at jeg har lyst til å drikke det. I did not like this. Åh, jeg likte den. Den var kjempegod. Nei. Nei, vet du hva? Nei. Nei, jeg likte den på terningkast 5. Terningkast 1. Forskjell. Det neste vi skal smake er en nyhet fra Mr. Lee. Det er Mr. Lee. Mr. Lee. Passe piffa chili-chulling smak. Det var vanskelig å si. Passe piffa chili. Passe piffa chili-chulling. Nei, chili-chulling. Det er passe. Passe piffa chili-chulling smak. Står det her. Sterkere enn pappaen din. Han skal jo bare være passe piffa. Ja, men så sterk med pappaen. What do you know about my dad? Oi. Den lukter chili. Den lukter sykt godt. Den har fått en litt sånn brun-aktig farge. Ja. Det lukter nudler, basically. Det går ikke an å spise nudler uten å få en halv pakke nudler på en gang. Hva er det der? Nei, det smakte ikke vanlig chili-nudler. Jeg likte den, nei. Ja, den var god. Den var ikke så spicy som jeg trodde. Oi. Det var pent. Men den er spicy. Ja, ja, absolutt. Men jeg synes ikke den var... Altså, jeg var redd jeg skulle sitte der og bare... Det gjør så vondt, liksom. Nei. Altså, jeg er ikke så veldig glad i nudler, da. Men til å være nudler, så synes jeg kanskje terningkast 4. Og du bare, jeg skal spise hele. Den smaker jo mye bedre enn vanlige chili nudler. Ja, ja. De smaker mye mer, rett og slett. Jeg vil gi en terningkast 5. Ja. Den som smaker på den jeg gleder meg mest til. Ja, same. The cheese doodles.
extra crispy med sjokolade. Yeah. For først er jeg veldig skuffet over hvor liten han var. Ja, altså, han er teeny tiny. Altså, du har et lite hode, og den er mindre enn ditt hode. Ja, han er kjempeliten. Og jeg trodde han skulle være større. Den kostet 30 kroner for den lille. Hvor mye er det? 100 gram! Mm. Jeg har hørt folk si at de liker dette selv om det ikke ligger cheese noodles. Hva lukter det? De var veldig små. De lukter. Fittesmå. Altså, de var bedre enn de der sprø fra Rema. Nei. De sprø smaker ingenting. De er dritgode. Yeah. I'm not gonna fight you on that. Altså, men, hvis jeg først åpner en pakke med sprø, da er den spist opp, liksom. Men det smaker jo ikke opp. Nei. Og så var de dritsmå. Greia er at de har jo brukt de der ostepoppene som var nye i fjor, tror jeg. De som var sånn små og crispy. Men jeg tror at dette her hadde vært mye bedre hvis de hadde brukt den originale ostepopp. Altså, jeg liker ikke ostepopp, men disse likte jeg. Men det er fordi de smaker jo ikke ostepopp. De smaker ikke ostepopp. Skuffa. Eller, jeg vet ikke. Jeg trodde at jeg skulle hate dem, men jeg liker dem, så jeg vet ikke om jeg er skuffa eller ikke. Jeg er skuffa. Lag disse her bare med vanlig ostepopp. Okay. Nå har vi byttet kamera. For kameraet gikk tom for strøm, så den... Så nå skal vi teste den nye monsteren. Monster Energy Ultra Fiesta Mango. Det lukta, altså det lukta ikke vondt, men det lukta veldig mye på en gang. Det lukta litt sånn The Body Shop, Body Yoga, med mango. Ja, men det lukta sånn, sånn såpe, mango-såpe. Mango-såpe på Body Shop, ja. Cheers. Den var god da. Den var frisk og god. Den er mer kulsyre enn den andre du smakte. Ja, vi har jo smakt to energidrikker, så det smakte jeg på min kanal også. Og denne hadde mer kulsyre. Men jeg synes den batteryen, den der andre som vi prøvde, den var bedre enn denne her. Terningkast 4. Ja, terningkast 4. Svak 4, for jeg ble litt kvalm, egentlig. Og det neste man skal spise, det gjør også jo ikke mindre kvalm. Nei. Den som spiser Freya Cookieglede. Oreo. Jeg har veldig forventning til at denne skal ha en myk kjerne. Ja, men det var akkurat det som sier at jeg har spist de andre cookieene til Freya i den serien her. Og de er dødsgod, for de er så myke i midten. Og ja. Nå ble forventningene enda høyere. Det ser sånn her ut. Very nice. Cheers. Oreo. Du må bite ganske langt inn. Vi må støvsuge rett og slett. Den smaker veldig lik Oreo. Ja. Hallo. Er det meg nå? Ja. Har du smakt de der pakkene som man kjøper med sånn amerikanske cookies? Det smaker liksom som det, med litt hvitt Oreo-fyll inni. Men den smakte veldig lite Oreo. Mm. Og selvfølgelig, den hadde litt sånn kremfyll i den, men det var ikke mye. Men altså, selve cookien var jo god. Nå er jeg jævlig kvalm. Jeg kommer ikke til å kjøpe den kjeksen igjen, men jeg kommer til å kjøpe de andre. Ja. I den serien. Så Oreo får regnkast 3. Ja, jeg synes den var god, men kjeksen, altså det som er med cookies, de skal jo gjerne være litt mykere enn kjeks. Og jeg følte at denne var veldig på en måte hard og tørr, bortsett fra det bitte lille laget med sånn Oreo-krem inni. Som gjorde at hele krem ble bare veldig tørt, og du ble bare dritt tørst etterpå. Så jeg også tenker en svak 3. Så, hva var din favoritt? Nei, jeg tror faktisk du gikk det. Altså... Til at jeg ikke likte nudler, så er det ganske sykt at nudlene var min favoritt. Men jeg står litt på nudlene, og den her. Ja, han var god den også. Ja, men på første plass, helt klart nudlene, og denne på en god andre plass, synes jeg. Resten smakte bare skit i mine øyne. Og jeg liker at da vi var på butikken, så sa jeg til Nina sånn, ja, vi kan jo kjøpe litt gøye ting som vi kanskje ikke nødvendigvis kommer til å like. Men i denne videoen her, så trodde jeg faktisk at jeg skulle like alt.
Och så var 90% bara... Ja, nudlarna var kämpegod. Ja, det var faktiskt det. Så det var matnyheterna vi smakade på i denna videon. Som sagt, vi har smakat på akkurat lika många matnyheter i Elises video. Gärna kommentera under om du liker noe av dette bedre enn det vi gjorde. Hva du syns om det. Hva syns du om det. Sjekk ut Elises video. Lik, kommenter, abonner. Og så snakkes vi snart igjen. Ha det! Ha det!